Jag är sista man ut. Jeg har jo mye erfaring med å stå på scenen. I mitt tilfelle så driver jeg jo med dubbing, så vel som musikal og sang. Det blir både skummelt og betryggende, med tanke på at det 100 profesjonelle. Så ja, ærefrykt. Nervene, de foreløpig ok, men jeg, sånn som jeg kjenner meg selv, så rett før jeg skal på, så kommer det nok til sånn, nå skjer det! Men jeg skal minne meg selv på at det her bare gøy. Hei! Og så gøy at jeg får synge for alle dere! When I was a little girl, I had a rag doll. The only doll.